quick? No. Oh! That is tanked. Hva er det ligger under? Åja, oh, det er Marit døde for lenge siden, ja. Inne på do. Ja. Den bare lå der. Ok, her har jeg tatt... Hvordan kan det tas? Ikke den veien. Her er det tøye. Jeg ble tatt av den skyggen. Ok, det er bare 1, 2 og 5 igjen. Jeg så smush, og jeg så øyne og røyk og sånn, og jeg så kan den. Kan du komme med den der UV-dritten? Ja, jeg kommer. Jeg tok en skygge her også. Å nei. Hvor er den? Jeg blir tatt av skjøringen noe uansett, så jeg kunne si. Nei, men jeg kan bare fortsatt vite hvor den er, da. Nei, jeg kan resse. Det var en gymsal eller noe, tror jeg. Det var til høyre enn når du fra starten av, og ikke til venn. Åh, oh, hun var rett bak meg. Hva er det du gjør? Er den borte? Jeg så meg ikke! Åh. Oh my god, hun var rett her. Hva er det? Er det også en borte? Jeg roter meg skikkelig bort der. Jeg vet det, jeg liker ikke helt opp. Det er sånn der, å nå begynner jeg å kjenne meg igjen, og så plutselig er det et helt nytt hus, liksom. Å nei. Ja. Ok, det går fint. Det går fint. Ta du til høyre, når du kom inn? Ja, det er inn her til høyre der, ja. Ingen syn i høyre her. Tror jeg. Nei, jeg er nødt til å se om jeg finner noe, ja, altså. Ja, jeg så den ikke, for jeg var så opptatt av døra. Ja, for så. Ah! Hvorfor så du den ikke? Jeg holder på, men jeg var jo blind. Hva da? Skal vi se. Han var rett opp akkurat av meg. Her er det han. Ah, snømann! Kom igjen, han har skyggen til Kløvra. Det er noe. Åh, helvete! Her fant jeg to våpen, og jeg kan ikke ta dem opp. Åh, greit. Ok, så da fikk jeg den. Er det noen flere å lyse nå? Jeg vet ikke helt. Okay. Nei! Nå tar hun meg igjen! Jeg fant endelig en sånn på veggen å ta vekk. Ja, nei. I bastua, der ligger brøsjen og det er sånn på veggen. Eller ikke inne i bastua, men utenfor bastua så var det en greie på veggen. Brøsjeva. Brøsjeva, ja. Skal vi se, er vi ferdig med... Åh! Oh! Det tok meg igjen. Faen, nå er det her inn. Han og den. Ok, vi har fortsatt mer... Du drepte meg på vei opp, liksom. Ja. Gøy. Jeg tror jeg er så... Jeg liker ikke vanskelig spill, jeg liker lette spill. Det er så gøy, jeg. Nå har vi endelig begynt å skjønne ting. Nå er døra på gang igjen. Nei, jeg ser det, jeg ser det. Jeg går. Jeg tar det med meg så langt jeg kan. Jeg går. What? Nå legger jeg gjennom døra igjen, jeg skjønner ingenting, ass. Åh, hun gikk ikke på meg lenger. Jeg er på vei ut. Jeg er ute. Jeg tar det med meg så langt jeg kan rundt omkring. Men jeg kan ikke løpe så mye. Åh, nei, døra er langt! Åh. Ok, jeg er død. Hun går der, jeg prøver å gå ut. Hun er rett der da, hun kommer ut her fra siden. Hvorfor kan du lomme og legge deg på tak? Ok. Jeg leter etter spøkelser. Kommer.
skjønner det, skjønner det. Wow. Jeg fant det heller. Det en sjokker. Det en brush. Vi trengte en brush. Damn. Ok. Igjen. Igjen. Å, det en vaske. Nå har jeg brushet to sekunder, eller snart to. Det. Jeg brushet enda enda. Der. Nå jeg ferdig. Ja, en til, Der. Nå er jeg ferdig. Skal vi se. Her inne er et øye, med yogamattene. Ja, det mangler bare støvsugeren og øye. Ikke noen brush. Nei. Øyet er her, på yogamattene, forbi bassenget. Jeg tror det er støvsuger. Det er det. Ja, for han har ikke noe UV. Jeg så en skjøk. Å faen! Gjønn! Nei, ikke sånn. Ok, det var et øye mot å henge. Ai, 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 hun er på meg! Kanskje jeg ikke løper ut. Ja, jeg får bibe å senge, og så kommer du i yogarommet. Det er verdt et øye. Er det inne i yogarommet? Okay. Ja. Jeg rakk det, Hallo, hallo. Nei, det er oppe. Jeg glemte det. Jeg fant også en støvsuger, så jeg bare brenner den for å få en ny. Wait, what? Jeg finner det. Faen! Jeg drøter deg igjen! Jeg antar det er Kim sin og AFK. Her er det en blubbe. Oi, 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 hun var rett her! Kom, du må være safe, ellers så dør vi jo. Er noen safe? Jeg er ikke safe. Jeg er død. Ja, kom da, Kim! Han er jo død. Vi er jo her. Kjellingen er foran rommet vårt. Gikk det gikk ut nå. Jeg tror vi er ferdige med øyer og sånn nå. Vent. Nei, vi mangler 1 og 2, og det er søsugger og øye. Ok. Ørene er i nærheten. Det er en utrengt støvsugger. Går du redde deg? Jeg vet ikke om hun kommer til meg. Nå, kom vi! Ja, da får jeg gå redde da. Men hvis hun kommer... Hør, inngangen! En må gå, en må bli her. Ja. Jeg legger støvsugeren her, så kan jeg gå redde, fordi da vet hun hvor den er. Ja. Men det går ikke så vei. Jeg tar med meg støvsugeren, for jeg vet ikke... Nei, løp mot dere! Nei, kommer du! Ja, du vet hvor den er nå her, ok. Ja, så jeg tar den bare med meg. What? Hallo? Jeg går rett fra den der. Der. Go. Nå kan jeg ikke inn der i rommet hvis de venstre for oss. Hva er det her for noe? Eller den der. Ok, da går jeg og... Der. Det ringer UV-lys her borte. Hvor? Til høyre, altså. Nei, vet du. Du bare glemte det. Det ble borte igjen. Den her. Vent, jeg kan ikke høre dere. Kan du ikke høre vårs? Nei. La meg bli ferdig med den. Ok, UV-lys ligger her inne. Kim, du er safe. Ja. Try it, Kim. Skal vi se. Vi mangler ikke så mye. Det er bare to ting, liksom. Ja, vi mangler ikke så mye. Jeg er klar til å brenne. UV-lys er her borte, sånn at. Du er rød! Du tok meg! Jeg blir lurt! Jo da, jeg lever. Du bare sekker for sånn vei. Jeg tenker meg igjen, og så bare... Jeg er fint, jeg redder meg. Hvorfor er det derfor brukte du noe?
Kom, kom an! Det er i hvert fall rett frem inn den gangen der, eller sant? Det er ubelyset. Må jeg finne noe å suse. Du kan heale først, altså. Ja, men hvor? Her. Jeg skal heale først. Det er uen. Nei, hva er det? Det er noe annet. Jeg hørte den ikke. Jeg holder på å løpe rett inn. Er det noe størsige I cannot find you? Faen, det var en sånn der. Slipp meg da! Ikke lov! Åh, helna! Ja. Jeg var stengt inne på bastua. Hva skal du ta uven? Er vi ferdig brukte jeg den? Nei, det brukte jeg. Nei, ikke så skal jeg ha. Den er krymper. Jeg skal bruke den, Kim. Ikke på meg. Hei, jeg lever i døden. Du lever i døden? Jeg er abbe. Oi! Ok, hold opp. Åh, hun kommer til å komme. Garantert. Vent, jeg så... Hun forsvant. Visste henne. Ok. Hun blir snart, men jeg rekker det. Og så må jeg hente den stykke støvsukken. Det er ikke noen flere støvsukker her. Kim har ikke gjort noe. Nei, det er ingenting. Kim har ikke gjort noe. Jeg kan ha brukt. Er det du som legger det fra deg uvendig? Ups. Jo, det må jeg. Jeg har jo ikke vært med i spillet engang. Jeg fant en blobbe. Hva? Vent da, hvor er det? Den er ikke tatt enda, det er jo den jeg fant enda. Den er egentlig bare rett frem. Skjøringen kommer, jeg kommer med tomme tingene. Å nei. Åh, jeg må løpe ut. Det er to blubber her, fordi dere ikke har tatt den. Ja, jeg har ikke funnet, jeg har ikke hatt noen støvsuger, så. Nei, jeg må bare... Har du støvsugeren? Jeg må hente den der på basketrommet. Jeg må bare vente til han har gått. Den veien? Det er her borte, ja, som det er. Åh, så er det skygge på veggen her. Det er en som er inn her. Det er bort. Jeg har ikke støvsukker. Nei, men det er en som er inn her, da vet du også hvor det er. Så ja, det er disse jeg fant til stasjon, skjønner du? Ja, i rommet ved siden av her. Den bare litt anlegges opp. Jeg tar meg ikke det. Hun er på meg, så jeg får aldri hentet den stygge støvsugeren på bastua. Men det burde være i nærheten her at den siste UV-greien er også, da. Ja. Det er en brush. Det er noe her borte. Hva er det yoga-rommet? Å, der! Hvorfor blinker den sånn her? Øye? Ja. Jeg sukker ikke. Er det en støvsuger? Det er en støvsuger! Jeg kommer! Er det rett frem? Rett frem. Følg veien rundt. Og så er det de kontorene. Hun kommer! Kim, du er ute. Har vi fullført UV? Nei. En til. En til? Akkurat det er min. Å, det var den da. Åja. Det kan du ha UV på, vet du. Kan jeg? Åh, det var ikke det. Kan jeg si nei, jeg løper rett frem. Det var rett frem, og så... Ja, kom. Det er rett frem der. Oi, i kontoret. Oi, det er rett der ute. Jeg så det flasher. Åh, her inne her? Ja, vent. Det kommer meg. Jeg kommer ikke forbi, da. Det er bare noen rom, det er noen tannlegger. Nei, det tok meg ikke! Hun er på meg. Nei! Legg fra deg, støvsugeren.
Ja, det går bra, jeg lever. Da rører du rør. Nei! Nei! Ok, den er rett frem, rett før du kommer inn der hvor dere var. Ja, du. I gangen, liksom. Helt frem. Kjenn også. Ja. Jeg ser ingenting, nå er det dritbørt for meg. Ja, ja, men du slår på lommelykta, sikkert så trykker jeg på den. Det er bort, det er jo der, vet du, Kim, det er Kim, det er Kim! Trøp ut, trøp ut! Kim, nå må du holde deg safe, vi er to døde. Hva er det? Er det støvsugeren? Nei, det er en brush. Rett på hjørnet. Ja, det er støvsugeren. Nei, fuck up. Der. Ok. Ok, jeg går igjen og gjennom gangen nå. Du kan komme nå. Men da, åh, det sperrer døra for meg. Eller jeg kan ta den ene da. Jeg har tatt den ene. Kom. Løp. Hva er den andre? Her. Ja, jeg tok den. Bra. Da skal vi se om vi mangler noen. Det mangler sikkert bare det ene. Og hun virker sin nå. Jaha. Det har hun gjort helt litt. Mangler et eller annet. Ja, vi mangler et øye fortsatt. Åh, jeg gjorde det! Faen! Uven ligger rett frem. Der hvor Kristine la fra seg. Ja. Jeg la den fra meg, vi kan si det. Ok, hvis du tar Uven, Kristine, kan jeg ha med den her, så kan jeg se hvor tid den er. Ok, jeg er oppe. Det kan bare være en sånn skygge eller noe. Det var her, ok. Ja, det kan være skygge eller fluer. Jo, jeg hører henne. Skal vi se. Det er ingen som skal redde meg, da. Åja, Kim går redd. Ok, Kim går redd, ja. Redd meg, Kim, mamma! Ja. Thank you! Åja. Bye-bye. Hvor? Åh, jeg kikket bak meg, det var ikke bak meg! Åh, det er et toalett og sauna, har vi vært her? Sauna? Ja. Åh, vi kommer! Vi kommer! Ja, ja. Nå ser jeg ikke, jeg ser jeg ikke. Så kruer Lisa bare stå der. Hvor er den siste driten, Anna? Du bør. Jeg vet ikke om det er sånn skyggen jeg har, kanskje. Åh, jeg er sliten. Kanskje inn på et av de rommene her. Hva er dette med EMF-en? Bare kommer du her og bare truer mot ødelegger. Åh, jeg finner ikke den siste. Åh nei, jeg tror den er rett her. Ormen min har sovnet også. Så vet du. Åh nei! Det går på meg. Ja, hun dreper meg. Åh, hun, ok. Hun var etter meg, men så jeg landet en candy, men... Hæ? Døra er ute og stengt. Jeg gjør meg bare her. Nei, ikke dør, ikke da, vær snill, ikke nå. Du må jo ta løpefart. Og det er deg. Jeg fant noe! Hvorfor? Hvorfor? Hvor? Eller er det skyggen? Vent da, hvor er du? Kan jeg åpne disse? Garderobe? Hvorfor viser den her? Det var noe der. Nei, bare jeg vet ikke helt hvor du er. Faen, hun kommer hit, men det er i garderoben. Jeg prøver å løpe fra henne. Ja. I garderoben. Det er masse garderober. Jeg følte ikke på meg. Nå gjør den. Jeg kan vise, det var jeg ville til å finne. Ikke det her i hvert fall. Det er
Ja, men jeg kunne ikke se noe, så bare den bare liksom lyste opp på skapet. Men du så ikke øyet da. Nei, jeg så... Ja, det er sant. Oi, det er i garderoben her inne! Var den her? Det var bare på andre siden av skapet. Ja, den er jo rett her! Rett fra utgangen. Jeg ser den. Men jeg har jo ikke noe UV. Jeg har UV, men den er på meg. Det er rett frem til høyre, Kristine. Det begynner meg! Hvor er du? Hvor er du? Jeg vet ikke. Ja. Ja, men vi må finne den... Jeg er rett i nærheten av der hvor dere var, mener jeg i hvert fall. Du vet ikke hvor vi var. Ja, men jeg var inne på et sånn der lite katt, holdt jeg på å si. Det var en garderobe. Ja, men jeg kunne jo ikke løpet rett via dere, da. Jeg var jo... måtte løpe fra henne, liksom. Finn... Lett på alle gulvene! Finn en UV! Jeg finner en EMF full. Å nei, det er redd meg. Kim, kom og redd meg. Jeg løper ut. Ok, ikke kom og redd meg, fordi jeg bare ikke løper ut med meg. Jeg vet ikke hvor vi har dødd. Jeg vet hvordan jeg ikke har sett det øyet mitt på skapet, men... Jeg har sett det flere ganger, men jeg har ikke vært der etterpå. Jeg har ikke hatt UV da. Ja, så når jeg har leita, så har jeg ikke vært der inne igjen. Hvorfor i alle dager er alle UV-ene her? Å nei. Ligger den på to? Nei, du. Å, fuck! Du lagde ingen lyd, du var rett bak meg. Må jeg finne bort? Hva er det nå? Du må jo hile og sånn. Vi må bare lete på gulvet, bare se. Ja, men altså... husker du ikke hvor du var? Ja, men jeg løper jo fra henne, da. Husker du hvor du løper hver gang du løper? Ja, men husker du cirka hvor jeg var? Ja, jeg husker sånn cirka hvor jeg var, men jeg ikke akkurat kunne gjøre det. Nei, jeg var i huset. Nå vet jeg ikke. Ok, vi må bare finne den. Men hvorfor finner ingen UV-lys, liksom? Det er sikkert den du holder med deg på UV-lys. Har Kim gjemt dem? Ja. Vi mangler ingen, så... finn den frem. Vi vet hvor den er. Du har lagt den bak en eske, liksom. Hva? Jeg vet ikke hvor blød jeg er. Er begge dere døde? Ja. Ja. Åh, Kim kan redde. Hun er hos meg. Bare vent, jeg løper ut. Hun er rett her, tror jeg. Hør der! Hun gikk ut, ja. Jeg måtte løpe. Hun løftet til Kristine. Jeg heter Kim. Løp ut! Nei, jeg løper ut nå, ja. Åh, sperret av døra. Da blir jeg råd redd av noe. Nei, jeg tror han går nå. Hun løpte. Nei, hun er der. Åh! Nei. Hva, hun tok Kristine? Ja. Men Kim, er han ute? Jeg er død. Begge er død. Så det er bare vårt, og så... Jeg er ikke død. Ja, vi lever jo da, vi åpner døra. Jeg tenker vi er død. Prøv å snike når du ser... Hun er der fortsatt. Men kan du gå inn der, for eksempel, da? Ja. Inn, hva? Det er sånn at det er bare en, eller sånn, at du er safe, tenker jeg. Hvis jeg går inn her, så lokker døra seg, og da tapper vi. Ikke bare mørket, det går bra. Ikke snike. Du går i mørket, og så er det en som kommer lommelykt bak der. Ja, jeg vet. Hvis jeg hadde dødd nå, så hadde jeg faktisk begynt å gråte. Ja. Ja. Og til og med du som ikke er engasjert. Ja. Vi må finne den stakke driten. Ja, men den er jo rett inn og til høyre. Det var... Oi, kommer. Det er bare UV-en. Ja, men jeg vet, vi må finne UV-lyset. Så Kim, du er flink til å finne alt på gulvet. Finn UV. Kom igjen, vi må bare hente én UV, samme av hvem. Den er rett. Jeg bare skjønner, jeg finner ingenting, liksom. Jo, jeg har funnet masse annet, men jeg finner ikke UV. Ja, jeg er safe i bilen. Da er den fremme igjen. Ja. Hva fant du med en gang, Kim? Jeg bare skrubber det opp. Åja. Nei. Den gikk den jeg var på. Jeg har noe, men jeg trenger UV. Åh!
Jeg finner ingenting. Bare candy. Kan... Men skjønner du ikke hvordan du ikke vet hvordan ditt du var engang? Kan tyve. Jo, men det er jo alle rommene er jo helt like, holdt jeg på å si. Jeg er død. Ingen nå. Gå til til den skapet, garderoben. Jeg har ikke hva jeg skal. Å, oh, har du UV? Det er fanten, sånn. Nei! Ferdig. Hun er rett uten. Er du ferdig, Kim? Ja. Ja, nå er den ferdig. Nå er den sluttet å brenne her nede. Ah, sluttet å brenne? Ja... Ok, ta med da. Åh! Oh, Kjellika! Kjellika! Ah! Kan du ikke? Nei, fordi jeg er død, holdt jeg på det. Hun kommer til meg! Extinguish. Ah, vi må extinguishen. Så jeg kommer ned med bottle etterpå. Åh nei, hun har lukket meg! Nei, Kim kommer med bottle der, jeg er nå gidder du. Jeg dør. Åh, du var i bak meg, jo! Nei, jeg er død, alle er død. Kim, ikke dø, ikke dø, ikke dø. Jeg åpner døra. Gå ned. Nei, hun kommer jo. Løp ut, Kim. Løp. Bare løp. Bare overløp. Det er bare å løpe, vet du. Hun kan ikke ta stikker. Jeg kommer jo ikke ut! Nei! Ja. Det lever. Er du rå? Nei, gikk du inn her, Kim? Nei, men jeg kommer ikke ut av den døra. Nei, hvorfor kan du ikke? Du skal jo gå ut når... Ja, men jeg rakker ikke ut av den. Altså, hvis du går inn der hvor vi dør, så du lukker døra seg, så... Ja. Det er derfor vi ikke går inn alle sammen her. Ja, men han gikk ikke der, han gikk ut faktisk. Jeg så han gikk ut. Men den døra var jo... Det er derfor noen skulle bare løpt ut, og så... Sånn. Jeg prøvde å løpe ut, men døra var lokket fordi hun jaget noen andre ut der, og da lokket hun døra. Oh. Vi hadde den! Ja. Vi hadde den! Vi skulle bare hente den! Der. I'm joining. Skjønner at du er ikke han, eller nå kan du velge da, for det er Kim, er det ikke min? Du kan velge hvilken mann du er. Du er ikke han mannen, du er han andre mannen. Jeg sa altså Marit at hun er den dame her. Nå kommer alle til å tro at jeg er Marit. Okay. Ok, da begynner vi med vakuum da. Jeg har glemt at jeg lærte. Det er reif. Ja, vi trenger jo vann, da. Masse vann. Åh, goddammit. Det var det vi skulle begynt med, vet du. Ja. Nei, jeg går og henter vannet. Jeg gikk til høyre, eller rett frem, så skjønner jeg. Jeg gikk til høyre. Jeg er tilbake igjen. Jeg henter vann. Ja. Hva er det for? Jeg ser nesten ikke de blubbene på det røde teppet her, altså. Nei. Nei, det buler jo! Jeg vil ikke bli skadet han. Jeg vil ikke... Nei! Jeg må ta han til. Har du en sjokker? Hva er det? Åja. Åja, jeg skal sjokke... Ja, gidder du å sjokke han til høyre? Vent da, jeg holder en sånn ting da. Åja. Jeg tar flammer. What? Hva var det? Jeg skikket der, og så fløy den den veien, vet du? Jeg så det. Ja, den er full. Ok, bare sjokke han først. Ok, sjokk. Tjokka. Er den der brukt opp, eller så sikkert? Nei, jeg bare lander, for jeg er bitt av til kule. Her. Ok. Rett inn. Kom igjen, spari. Bare på. Hva? Ingen er skimmet. Ja, la meg også ta en prøve. Jeg fikk i sted på rotta, hvertfall. Ja. Åh, oh, flott. De der er gudene, så vi sitter fast i dem. Jeg tror det er kule, da.
Ja, sa du ikke det? The watermelon won't actually stand. Nei. I kuen. Jeg sitter ikke fast i kuer. Det var det jeg sa. Ok, kom her. Kom her, din lille sparepig. Jeg hater å gi deg. Må jeg ta mange nok? Nei. Nei. Du skal, men det er bare tydeligvis ikke alt du får det. Å jævlig, buggy dritt. Alt vi kjøper er bare bugg, jo. Vi kjøper... bugg. Er det det? Det var ikke det du kom på. Nei. Bunk Incorporated. Der er det blod. Kan jeg gå forbi den? Jeg var så opptatt av å leite her at jeg glemmer at det egentlig skal være noen her. Har du ikke kommet igjen nå? Kommet, kommet. Nei, kommet igjen da. Nei. Kommet, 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 kommet. Kommet, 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 kommet. Det kommer sikkert snart når vi begynner å komme ut lenger. Ja. Hva er det så blir det ferdig? Ja. Jep. Er du på meg, jeg vet ikke. Å ja, det er... I did it. Oh yeah. Oh, relax. This is the first time it like that. This man's blinking. Han er i jungelgymmen. Hæ? Han er i jungelgymmen, sa han. Ja, ja. Det, det, det. Jeg må få vekk noen av disse kølgrønne. Off-stream, we are extra careful. Off-stream, anything goes. Hva gjør det? Det er ikke så akkurat som enda da. Det er greit. Ah, ta den da! Takk! Ja, jeg tullet jeg. Skal vi se. Nei, slutt å gå i alle kronkene. Ikke ta UV-lampa, jeg så noen øyer og sånn. Jeg mistet henne. Jeg lurer på henne for lenge. Jeg bare, dette gidder jeg ikke, så gikk jeg. Hæ? Dette gidder jeg ikke, så bare gikk jeg. Ja, hun kan ikke følge til meg lenger. Så rart. Ja, greit for meg. Hæ? Når det er brenner så mye rundt oss, så... Ja, det var det jeg drev på med, ja. Ja. Men da vet jeg sånn at jeg ser henne, men jeg bare ser på en gang som er galt. Ja. Eller en galt. Remember quick, how you... Just say the magic word to ready. Det var ikke så mye noe som er. Don't remember. That's it. Yeah. Ah, det var en fort. If you want to show me something, I can tab a... Ah! Gud, jeg spatt. Ah, jeg kan åpne døra. Jeg dø. Det er sløsugeren av 2 uansett. Jeg renser av... Hei, flu! Hun er rett utenfor her, Marit, så var forsiktig. Hey! Can't get... Picture. Jeg har glemt å lette etter snømennene. Nei, det er ingen som har tatt en, jo. Jeg fant en. Jeg har tatt noen. Jeg fant en nå. Ja, men det minnte meg på det. Bare sånn. Ok, vi mangler ikke så mange. Jeg vet hvor 2 stykker er, og det er det vi mangler. Ok. Jeg tok den ene. Det var rett der inne. Ja, ok, da mangler vi litt flere. Ja, da vet jeg bare hvor det igjen er. Åh, nå kommer røyken! Hæ? Hva? Bare kan jeg si han har Google make it. Nei, nå kommer røyken, sa jeg. Hopp, Marit. Å, vent da. Jeg tror det er det. Men hun er også rett og slett. Åh, jeg la jo den. Nei, det er til høyre også. La meg ta det. Etter kopp! Han er rett frem, han er rett frem. Prøv å starte. Men jeg fikk ikke noe rymme til det. Nei, jeg vet det, plagg meg. Åh, livet.
Må jeg treffe på første forsøk, liksom? Jeg tror ikke det. Jeg har, men jeg vet ikke. Altså, ikke bli truffet av han? Kjæringa er der ute. Å, ja, kanskje jeg må... G. Nei, nei, nei. Ikke spytt på meg. Ikke ta meg. Jeg liker det. I like you a lot. Åh. Ok, vi mangler sånn en flekk, gjør vi ikke det? Åh, kan tilbake, kan tilbake, kan tilbake, kan tilbake, kan tilbake. Det går bra. Oi. Det var jeg som husker å kutte vekk nå, da. Han er på K igjen og gjelder, vi må bare få ut av sånne tegn. Ja, nei, det er ikke meg nå, jeg kan la det være, det går bra, da. Nei. Jeg så på Kenny, så briker jeg rett inn. Nei, det var noen skyer her. Nå må vi ta skyene. Jeg prøvde, men jeg klarte ikke helt tatt. Ingen tok edderkoppen, jo! Jeg synes Marit var så stolt i sted, jeg bare sånn, yes, jeg tok en hatt her. Jeg tok en edderkopp, men ikke den. Åh, bite meg igjen. Ja, jeg ble skadet. Kan ikke lukte. Er det noe jeg skal si, dere har alltid vært skadet? Jeg er malen, så selvfølgelig. Ja, det er derfor du ble fred. Snowman! Nei, nå er jeg her igjen nå. Åh, pyssekatten! Nei, den har jeg tatt på. Det var den andre pyssekatten jeg skulle ha. Er det etter meg? Tror jeg. Er det etter meg? Hallo? Nei. Jeg hører ikke noe her borte. Vis deg meg. Hvor, du må ta den.